Vi har snakket med Malin Andrea Eriksen. Hun er 16 år og går på Sameinde videregående skole. I år deltar hun med foto på UKM. Jeg valgte å delta på UKM fordi at foto, som er det jeg deltar med, det er noe jeg virkelig brenner for, og jeg har lyst til å vise mitt talent til flest mulig mennesker, sånn at jeg kanskje da kan bli oppdaget mer, og bare det å være med på UKM, det er en opplevelse i seg selv, og dette er mitt fjerde UKM-år, så det blir spennende. Ved å delta på UKM, så har du muligheten til å vise flere folk hva du kan. Du kan skaffe deg masse nye venner, og det er en opplevelse i seg selv, bare med å være med på faktisk for sjansen til å stille ut noe, for det er ikke så mange som... Det er kanskje en del sånn opplegg hvor du kan delta med scenekunst og så videre, men å faktisk stille ut et bilde og si at det her er laget, det er det ikke så mange tilbud for ungdom, så UKM er et kjempebra opplegg i min mening. Jeg tar for det meste portrettet. Det er det jeg synes det er spennende å se hvordan man, et menneske kan forandre seg, hvordan du kan se i øynene til den personen. Personen kan ha et helt blankt ansiktsuttrykk, men det er på en måte at du ser inn i sjela på en person. Det er noe jeg synes er veldig spennende, men ellers går det også kanskje en del i litt nærbilder og kanskje til og med litt landskap. Jeg har noen flinke landskapsfotografer enda som prøver å lære meg litt, men det er fortsatt portrettet jeg synes er det gøyeste. Ambisjoner for fremtiden, det er vel kanskje, og min store drøm er å kunne ha det her som levebrød, og bli en kjent fotograf. Det er mange om beina, jeg vet det blir vanskelig, men det er det jeg virkelig vil, og hvis jeg står på hardt, så jeg vet kanskje jeg blir det. Dette bildet heter da Invisible/Speechless. Motivet på bildet, det er jo denne jenta som du ser, som øynene treffer veldig, og har da teip over munnen. Og så er hun på en måte veldig... Hun ser veldig stakkarslig og veldig liten ut. Mitt andre bidrag som jeg har med heter Prisoner of the Road. Det er samme modell, samme jenta. Og det er på en måte hentet litt inspirasjon i det samme til hva jeg ønsker å formidle med bildet. På en måte at livet til jenta er en lang, endeløs vei. Og hun er en fange av sin egen vei, fordi at det på en måte symboliserer det her. Det er skjerf eller den hetta. Symboliserer det at hun er fanget inni sitt eget sinne, at du ser bare øynene, og så ser du henne som er litt anspent.